drømmen lever. Zlatko Trippic, du elsker sånne kamper, du gjør ikke? Jo, selvfølgelig. Jeg elsker å spille alle kamper, men de her, når det er fullsatt stadion og toppkampe, masse gode fotballspillere på begge lag, da, det er da du kan vise deg frem, det er da du kan teste deg på ditt beste, og det er så utrolig høyt nivå på denne fotballkampen, og det, jeg er heldig som får lov å spille sånne kamper. Det er høyt nivå, hva som gjør at dere klarer igjen å vippe det deres vei, bortsett fra selvfølgelig et fantastisk frisparkmål fra deg? Nei, jeg synes at vi henger med veldig, og Bodø/Glimt får ikke satt det trykket på oss som de er veldig flinke til å gjøre mot veldig mange lag, og synes vi får mange brudd på det. Vi må bli litt flinkere på å skape større kontringsmuligheter, selv om vi skaper en del sjanser i andre gang, og det må vi jo sette når du skal spille mot disse lagene her. Men jeg synes vi er voksne, vi tar duellene, vi løper mye, og det virker som om vi har det lille ekstra giret som Bodø kanskje ikke hadde i dag, og de hadde jo en Europakamp som kan jo ha noe å si selvfølgelig, men vi er jo gode, og vi er veldig flinke på å holde fokus og ha en mental styrke som holder oss i kampene hele veien. Og det er mye dueller, og det er tøft, og det koster litt. Jeg ser du har ispose på leggen. Hvor mye koster en sånn kamp for deg og dere? Jo, det koster jo mye. Hvis man ikke er tom etter sånne kamper, så, eller du vinner ikke mot Bodø/Glimt hvis ikke du er helt sliten. Og det, man må legge ned den drittjobben som sier, så du må løpe mange meter og ta de harde duellene, og så kommer finspill etter hvert. Så det er utrolig deilig å ha vondt når vi vinner sånne kamper. Kan du fortelle litt om når du går opp til og skal ta det frisparket? Jeg husker ikke hva minutt det er, men du skjønner hva jeg sikter til. Ja, jeg har fokus på å være rolig, på å sette den ballen i mål. Det er mye som du må se på keeper, du må se på muren, og så må jeg ha tro på at jeg kan score. Og så selvfølgelig er det utrolig deilig å se at han går inn, og det er noe jeg har øvd på mye, og godt å se at det som man gjør i treningshverdagen vises i kamp. Og følelsen når han går inn? Ja, den er ubeskrivelig. Utrolig deilig. En lettelse, glede. Når du ser kicket på stadion, og ja, det er gøy. Det er veldig gøy. Tror du det blir like gøy på Åråsen neste helg? Ja, jeg ønsker jo laget lykke til. Nå har jeg jo karantene og blir dessverre ikke med. Men det blir en god kamp. To veldig gode lag igjen, og det er det som er gøy. Det er mange spennende kamper utover høsten nå. Nå skal vi få lov å ha det litt ekstra gøy i dag, bare kose oss, suge til oss den energien som vi får fra denne kampen, og så må vi nullstille, og det er jo det som har gjort at vi har kommet så langt, det at vi har vært utrolig flinke på å nullstille og jobbe utrolig hardt i treningshverdagen, og det er denne kulturen og mentaliteten vi har lyst til å ha her i Viking, og det som vi har nå, det fundamentet som vi har nå, det er det sterkeste under min tid i Viking, uten tvil. Og publikum, løfter dere frem, de bør vel komme tilbake til neste hjemmekamp? Ja, de er avgjørende nok en gang, så jeg håper at det kommer så mye som mulig til å være hjemmekamp, og de får underholdning, og vi har lyst til å gi dem underholdning, og de gir oss støtte, og vi har lyst til å gi dem glede, så det er jo disse øyeblikkene man kommer til å snakke om når man blir gamle. Så jeg håper at de har lyst til å bli her og komme så ofte som mulig. Takk for at du tok deg tid til oss, Zlatko Trippic. Snakkes med plutselig. Yes.